Nå vil jeg gjerne gi ordet til Britt-Lisa Skjelkvåge, instituttlederen på geofag, som skal introdusere dagens foredragsholder. Hei, hei. Velkommen hit til november geo-onsdagen vår. I dag så er det Elisabeth Alve som skal holde foredrag. Og Elisabeth Alve, hun mikropaleontolog med sitt spesial innenfor aminoferer. Og det kan man lure på, det kan man bruke til veldig mange forskjellige ting, nemlig. Blant annet innenfor det som vi kaller miljøgeologi. Og så kan man jo spørre, hva er miljøgeologi? Miljøgeologi er veldig, veldig mange forskjellige ting. Det å se på forurenset sedimenter og finne ut miljøtilstanden og beskrive den, og også kanskje beskrive hva man kan gjøre. Det er i hvert fall en del av miljøgeologien som Elisabeth er veldig god på, og som hun skal fortelle om i dag. Det er en bra start. Ok. Men da regner jeg med at den funker. Ja. Ok, kjempebra. Ikke alle fossiler er store. Faktisk er alle de aller fleste, de er bittesmå. Og veldig mange av dem som vi da kaller mikrofossiler er mindre enn en halv millimeter store. Og de har levet her på jorda i 400-500 millioner år, og en del av dem lever fremdeles i beste velgående ute i våre fjorder. Og den, skal vi se om jeg får til denne her. Her har vi en typisk bokskårer, sånn som biologene bruker. Og da kan du spørre, hvorfor i all verden holder vi på med biologidelen her når vi er på geofag? Vel, altså, dette er jo også biologi. Så vi spenner ganske vidt her. Denne bokskåren viser da typisk dagens sjøbunn med makrofauna, som er da den helt sentrale gruppen som brukes innen miljøovervåkning. Hvor du da kan se, du har snegler, du har slangestjerner, du har polychaete, børstemark. Og så innimellom så har du noen levende mikrofossiler. Det høres nesten ut som en selvmotsigelse, vil jeg anta. Hvordan kan en fossil være levende? Jeg har faktisk tenkt litt over akkurat bruken av det ordet, fordi at jeg kommer ikke på noe bedre. Hva kaller vi dem? Ja, for oss, vi snakker om mikrofossiler, og da ender vi opp med et merkelig ord som levende mikrofossiler. Og så kan man jo da spørre, hva er egentlig et fossil? Da jeg var student for langt bort i det forrige århundret, så lærte jeg at en fossil, de var eldre enn 10 000 år gamle. Og jeg skjønte aldri egentlig hvorfor det, men det var liksom en definisjon. Jeg har egentlig kuttet ut det og sier at er du død, er du et fossil. Så det kan vi jo tenke på en hver av oss i den sammenhengen. Og hvorfor tenker jeg på det på den måten? Jo, fordi at om en mikrofossil, da, en sånn som det, som da er en foraminifer. Om den er 12 000 år, 9 000 år, eller 3 år gammel, så ser jo maken ut. Du kan ikke se forskjell på dem. Så derfor så synes jeg det er mye enklere da å snakke om enten fossile eller levende av disse organismene. Ja, som sagt, makrofaunaen er de sentrale i miljøovervåkningen, og vi har holdt oss veldig tett opp til dem for å kunne se den måten de responderer på. Hvis de kan brukes, så kan våre brukes. Men vi har et klu, vi har et tilleggsfaktor som vi kan bruke, som jeg skal komme inn på litt senere. Skal vi se. Da kan vi bruke dem i miljøovervåkningen, og hvordan passer de inn? Og der er igjen, har jeg en litt sånn spenstig tolkning av vanndirektivet, med å tenke, altså EUs vanndirektiv, og tenker at de kommer indirekte inn under direktivet, hvis man ser på de
definisjonene og det som de regner med at vi skal kunne finne ut av via det direktivet. Så hvis vi så ser her, vanndirektivet skal vurderes ut fra biologiske kriterier basert på sammenligning med tilnærmet naturlig tilstand. Det vil si slik forholdene ville vært, altså nesten uten menneskelig påvirkning. Og hvorfor vi sier nesten, det er for at det er vel ikke veldig mange områder rundt her i våre fjorder som ikke er påvirket i det hele tatt av noen form for menneskelig aktivitet, så man må ta et lite forbehold. Og hva er da naturlig tilstand? For det er det man skal sammenligne med. Hvis du kommer ut og går ut i en fjordområde i dag, og så ser du, ja vel, vi har så mange arter, det er færre enn det du kanskje ville ha forventet, men hva så? Hva, for å vite, er dette naturlig eller ikke? Så må du jo noe sammenligne med. Og det er det som er problemet i tilbakevendende problem for vanndirektivet. Hva skal de sammenligne med for å se om dette faktisk representerer et avvik fra naturtilstanden? Da kan vi se så vidt på klassifiseringssystemet her, som vi skal komme litt tilbake til, så jeg regner med at dere husker alle disse vanskelige farvene etter hvert. Naturtilstanden er da klasse 1, det er status svært god. De opererer med 5 forskjellige klasser, 1, 2, 3, 4, 5, fra svært god til svært dårlig. Jeg har satt opp den der sorte streken her, for den er av økonomisk betydning. Den er helt avgjørende, for hvis prøvene dine klassifiserer under her, så er myndighetene påkrevet å foreta endringer for å oppnå akseptabel status, som er enten svært god eller god, helt opp her. Så det betyr at hvor vi plasserer den linjen der, kan ha økonomiske konsekvenser. Men så er det da tilbake igjen til dette med fordrer kun, altså med naturtilstanden. For det er der formnifierende kommer inn for å hele det som har med fossile, gamle avsetninger å gjøre. Nemlig, for å kunne si noe om naturtilstanden, så fordrer det kunnskap om hvordan miljøforholdene var lenge før vi startet med miljøovervåkning. Og når var det? Det var vel her rundt på 70-tallet at NIVA satte i gang. Kanskje ja, begynnelsen av 70-tallet. Og før det har du ikke noen tidsserier. Du har ikke biologiske tidsserier fra før den tid. Mens kommer det ikke noe her? Nei, jeg trykker på feil. Sånn. Så hva kan vi da gjøre hvis vi ikke har de tidsseriene, ikke instrumentelle og ikke feltbaserte data fra før miljøovervåkningen startet, fra før forurensningen også startet? Og hva kan vi gjøre da? Jo, da prøver vi ukonvensjonelle metoder. Og det er her vi kommer inn med det rare ordet foraminiferer. De er encellorganismer, det er antageligvis derfor de heller ikke er tatt med i vanndirektiver og sånt noe. Og de er mikrofossiler. De lever i alle marine miljøer, helt fra de grunneste intertidale, helt ned i Marianegropen, aller dypeste områdene i verdenshavene. De har et ytre skall som bevares i sedimentene, derav vår interesse for dem, fordi de oppbevares som fossiler. Og det skallet kan da enten bestå av sand, små sandpartikler som er kittet sammen, sånn som den og den, eller av karbonat. Så hvis dere lurer på hvorfor disse her er røde, så er det rett og slett fordi at jeg har drept dem med sprit og et farvestoff som heter bengalrosa. Sånn at vi kan skille mellom de som er levende og de som er døde, og da forhåpentligvis finne ut om miljøkravene til de forskjellige artene ved å sammenligne levende faunaer med forskjellige miljøparametre. Vi har definert over 2500 arter per i dag. Og som alle organismer så avspeiler de det miljøet de lever og har levd i. De fleste er som sagt mindre enn en millimeter. Vi har da flere tusen fossile skall i noen få kubikkcentimeter med sediment. Det betyr at vi kan bruke dem statistisk
til å gjøre beregninger og så videre, selv ut fra veldig små prøver. Og de gir om informasjon om miljøendringer over lange tidsrom, blant annet, ikke minst her, tilbake til naturtilstanden. Så her har vi noen eksempler. Den og den, de ser litt skjøre ut. De oppbevares ikke, så vi har tatt de vekk fra våre datasett, de som ikke fossiliseres. Så de beregningene og indeksene som vi gjør, det har vi basert på kun disse andre her, som har skall som blir igjen i sedimentet. Neste gang dere i syden, tropiske strøk, og ser utover flotte hvite sandstrender, pass på å ta en litt nærmere kikk, fordi at du kan risikere å tråkke på foraminiferer. Jeg har ganske mange av dem mellom tærne, blant annet. Så de har jo helt utrolige former, og noen av dem kan bli opp i centimeterstørrelse. Så det er ikke bare småtterier. Vi bruker tradisjonell stratigrafi. Altså tradisjonelle stratigrafiske prinsipper med alle våre undersøkelser. Dette her gjelder da klippene ved Dover, som er da vel en 70-80 millioner år gamle. De er da noe eldre enn de sedimentene som vi ser på. Men hva består de av? Jo, de består av mikrofossiler. Og det er jo da skrivekrittet som består da av mikrofossiler. Kokolitter som er da plankton og også da noen foraminiferer, men det er primært kokolitter. Så kan vi da sammenligne direkte over på det som vi da kaller miljøstratigrafi, som er mye av de samme prinsippene. Du går fra de yngste her oppe til de eldste her nede, og du kan se at du har en lagdeling av sedimentene. Dette er en sedimentkjerne fra Oslofjorden, eller et eller annet. Ja, uansett. Så de gir informasjon om tidligere miljøforhold. Du kan bygge på analyser av daterte sedimentkjerner. Vi bruker da bly 210 eller cesium 137 til å datere prøvene våre. Og det er jo ganske viktig, for vi må vite hvor langt tilbake i tid er det vi faktisk har kommet. Så mikrofossilene lagres da i sedimentene, som på samme måte som her. Eldste nederst, yngste øverst. Og vi kan da etablere tidsserier for det stedet man er interessert i. Spesielt egnet der man ikke har lange nok biologiske og instrumentelle tidsserier. Så er det feltarbeid. Da må jeg bare først få ha en liten lovtale over vår utmerkede fartøy, Trygve Brårud, som vi nå er i ferd med å skulle bytte ut etter hvert, hvis finansieringen kommer på plass, hvilket vi håper. Men den er en helt uvurderlig fartøy, og har en besetning som er så dedikert til å hjelpe oss med alle mulige ting, så jeg kan bare lovprise hele båten og instrumenteringen og besetningen, særlig den skipperen som vi nå har hatt i lang tid. Han holder seg oppdatert og passer på at vi alltid har best mulig utstyr. Helt fantastisk. Så kommer vi med det som vi kaller en gravitasjonsprøvetaker, som vi da kan senke ned på sjøbunnen. Og den tar opp da to rør av gangen. Så får vi disse opp på båten og kan skyve dem ut. Og akkurat på samme måten som vi gjorde i sted her da med den lagningen her, så snitter vi det i 1 cm tykke skiver for å kunne gjøre analyser, både fossilanalyser og geokjemiske analyser, dateringer og så videre, nedover i kjernene så langt som vi kan komme. Avhengig også da av hva vi vil se på. Så har vi da at foraminiferene kan klassifisere miljøkvaliteten. Det har vi sett allerede. Vi har her da dagens situasjon. Dette er den kjernen. Og så har vi såkalt naturtilstanden her nede. Og hvordan kan vi finne ut om det faktisk er naturtilstanden? Da går vi her og ser på de miljøparametrene vi har, om det er metaller, altså miljøgifter, metaller, organisk karbon, hva som helst.
av de tingene som vi analyserer, og så ser vi at parametrene flater ut, og at du kommer ned hvor de ikke varierer lenger i bakgrunnen. Da regner vi med at da er vi tilbake igjen til den før forurensningstilstanden. Sånn ser det ut. Og i øverste del her, i denne tenkte situasjonen, så har vi en fauna der. Den er fra den øverste delen av kjernen. Dette er fra den nederste delen av kjernen, nede i bakgrunnsverdien. Og vi kan se at de ser forskjellige ut, så her har det foregått ting. Når vi nå tar og analyserer den prøven og den prøven, så finner vi noe ut om artsmangfoldet til de organismene som levde der på den tiden det ble avsatt. Og ifølge da klassifiseringssystemet, som vi skal se litt nærmere på etterpå, så kan vi si at her var miljøforholdene svært gode, klassifisering til økologisk tilstand svært god, her dårlig, 4. Så da må det gjøres noe. Vanndirektivet ble en flott mulighet. Da jeg ble eksponert for vanndirektivet, det høres jo veldig drastisk ut, da jeg ble klar over vanndirektivet tidlig på 2000-tallet, så tenkte jeg, yes, nå endelig kan vi få komme inn og bruke mikrofossilene på en virkelig, altså vi ikke bare innen tradisjonell, klassisk forstand med biostratigrafi og olje og alt det der, det er helt utmerket, men vi kunne fått en ny måte å bruke fossilene på. Men det som var, jeg var på et møte inne på Miljødirektoratet, og så reiser jeg opp hånden sånn, og så prøver jeg å forklare dette i veldig korte ord om hvordan dette her kan brukes, og de ser på meg sånn, ja. Så jeg skjønte at dette var, det var ingen som forstod hva jeg snakket om. Så jeg ga litt opp akkurat der. Men det jeg skjønte etter hvert, og som jeg har sett når du leser litteratur fra hele verden, altså det finnes kompetanse på dette området over absolutt hele verden. Og da det ser, det er masse utmerkede papere som forteller om utvikling og så videre i forskjellige områder fra omtrent fra alle verdensdeler. Men de blir jo ikke brukt, de blir jo lest av oss som er fagpersoner. De blir ikke brukt aktivt i miljøovervåkning. Og derfor så tenkte jeg da her at dette må vi prøve å gjøre noe med ved å standardisere det og tilpasse det praktiske livet. Så jeg holdt et foredrag i Brasil i 2006, From Blue Sky Science to Practical Application. Og det tenkte jeg, det viste seg å være ganske fornuftig. Vi har da, som nevnt, hengt oss opp på makrofauna, som er et godkjent kvalitetselement innen overvåkningen. Vi er ikke godkjent, men de hekter oss på, og vi gjør så godt vi kan for å bli godkjent etter hvert. Og en av måtene da, det er å se for eksempel at om vi får lik, men også komplementær informasjon fra makrofaunaen og fra foraminiferene. Lik, da hjelper det jo ikke så mye hvis det bare forteller akkurat det samme, men det at vi har i tillegg muligheten til å komme med informasjon om naturtilstanden, da begynner det å monne. For da er det jo ikke bare det at vi klassifiserer nåtilstanden på samme måten som den tradisjonelle måten, men vi har en tilleggsinformasjon å komme med. Og for å da få dem akseptert da, som kvalitetselement og inkludert i overvåkningsprogrammer, så fant jeg ut at det er 3 punkter som vi må finne ut av. Det er for det første standardisere metoden for innsamling og opparbeiding og analysering. Det er noe vi ser i alle sammenhenger. Alle har sine metoder, sine veier å gå, og da blir det veldig vanskelig å sammenligne på tvers av studiene. Du må standardisere metodikken for å få gjort dette på en skikkelig måte. Følge opp på det jeg var borte her, om de kan gir minst like mye informasjon som makrofaunaen, og til slutt etablere felles indekser og klassifikasjonssystemer som reflekterer en miljøgradient, for det er hele hensikten. Hvis du har en miljøgradient som er sånn, så for at vi skal kunne bruke dette, så må vi kunne ha særpreg ved organismene som sier at hvis du har den og den sammensetningen, har du en dårlig kvalitet. Har du den og den sammensetningen, så er det en god kvalitet.
på miljøet. Så vi var en gjeng i 2011 som tok initiativ til å samle foramniferfolk primært fra hele Europa for å kunne passe det inn under EU, men samtidig så fikk vi med folk fra USA og i hvert fall Japan i første omgang for å opprettholde kontakten den veien også. Hvor vi etablerte et initiativ med internasjonale FOMIMO-initiativet med 37 forskere som var til stede fra 13 land for å adressere da de punktene over. Det kom ganske fort ut et paper som vi ble enige om alle sammen. Det er ikke alle som er like happy med alle detaljer der, men det er i hvert fall forskningsbasert. De anbefalingene som har kommet der, hele, vi er 30 forskere med på papere, og da står det ganske støtt nå som en benchmark for hva slags metodikk som vi anbefaler å benytte innenfor monitorering. Neste blir eventuelt nå om vi kan få en ISO og få det inn i ISO-systemet med for å gjøre det enda litt mer troverdig. Så var det punkt 2 her. Kan foramniferer gi minst like informasjon som makrofauna? Før jeg går inn på det nå, så kan jeg ikke la være å vise, fordi vi skal ha et eksempel fra Bekkelagsbassenget. Husker, hvem er det som husker at nei, dette var 1921? Sorry. Så, men altså, jeg kan ikke la være å vise dette her. Det er Sursøya. Hvis dere, neste gang dere går rundt inne i Oslo, så prøv å se på Sursøya. Ser den sånn ut? Nei. Dette var der hvor Johan Borgen trådte sine barnesko om sommeren. Det som skjedde, det var etter hvert fra 21. Alle hus og hytter ble revet og terrenget planert. Så skal vi se hvordan det så ut i 35. Dette er Sursøya i 1935. Og hva skjedde så etter hvert? Jo, dette her er da fra 2006. Så her. Det er ganske interessant historikk. Men det var ikke det jeg skulle fortelle om nå egentlig. Det ble en liten digresjon. Det er Bekkelagsbassenget her som jeg skal si noen ord om. Og du har da inni fjellet her inne, det vet sikkert mange av dere, er Bekkelaget renseanlegg. Som slipper ut vannet sitt. Ups, hallo. Inne i det området her. Og det har vært en ganske spennende historie, det som har skjedd der inne. For det første, så dette er Bekkelaget renseanlegget ligger inne her. Dette er Bekkelagsbassenget. Så hadde det seg slik at da operan ble bygget, så gravde man ut masser fra under operan for at det skulle bli, altså, få operatunnelen. Hvor gjorde de av de massene? Jo, noen av de rene senglasiale leirene ble faktisk da rett og slett sluppet ut i det anoksiske Bekkelagsbassenget som hadde vært kjempeforurenset i mange titals år. Det var da det skjedde i 2007, så da skjedde den tildekningen. Men på forhånd hadde Bekkelaget renseanlegg allerede i 2001 flyttet utslippet sitt fra 20 meter ned på 50 meters vanndyp. Så du har to ting som har skjedd der inne i løpet av mellom 2001 og 2007. For det første at utslippet fra selve renseanlegget ble flyttet fra 20 ned på 50 meter, og så i 2007 at de da fikk de rene massene lagt inn i dette området her. Vi var da ute, for vi nettopp hadde fått et NFR-prosjekt, hvor vi da kunne putte dette direkte inn som en av arbeidspakkene. Så det var jo glimrende for oss at dette skjedde akkurat da, fordi at dette prosjektet startet i 2008. Så da har vi, dette er Bekkelagsbassenget her, og dette er den rene leira som ble lagt der inne. Vi hadde da en stasjon, RC5, midt i den leira, og et på utsiden, rett på utsiden.
Så det NIVA som da har gjort overvåkning av oksygenforholdene i mange år. Og her har vi da en serie som går fra 1988 og til 2010. Og der har vi da at oksygenforholdene i bassenget ble betydelig bedre etter 2001, som dere kan se. Da utslippet fra renseanlegget ble flyttet derfra og ned dit. Det fikk en umiddelbar, fantastisk effekt på forholdene der. Plutselig var de ikke anoksiske lenger. Du fikk oksygen inn i det området. Og hva har det ført til? Det skal vi se på om et øyeblikk. Jeg skal bare først si at tildekkingen med ren leire, den skjedde da her. Så vi hadde da hatt flere år med oksisk bunnvann før den leira ble lagt ut. Da har vi, jeg tok bare deler av datasettet ut. Hvis vi ser her, så har vi kjernen, en kjerne som er tatt. Dette er den rene leira. Og da har du massevis av makrofauna. Foraminiferene er her også, for all del, men de kan vi ikke se. Vi bare ser de store. Her. Denne her er tatt fra 2008. Så det var ett år etter at leira var lagt ut. Og da hadde organismene hatt ett år på seg til å kolonisere det området. Og det ser vi at de har gjort til de grader. Hvis vi sammenligner nå, vi har bare tatt to typer av diversitetsindekser, altså artsmangfoldsindekser. Men vi ser at de veldig lik respons for makrofaunaen, som har åpne sirkler, for omniferene her lukket sirkel. Hvis du ser her, er helt utrolig lik reaksjon. Ser du på den andre indeksen, så er det også noe av det samme. Nå må det sies at for makrofauna hadde vi bare én replikat da. Vi har brukt tre replikater også, så vi har litt jevnere tall. Men uansett, det ble tatt prøver i mars, juni og september, hvert av årene 2008, 9 og 10. Her er det 8, 9 og 10. Og vi ser at det endrer seg ikke, diversiteten endrer seg ikke noe, selv om vi går fra det første året, andre året, tredje året, og så videre. Det betyr jo da at, skal vi se, gjør sånn, der, restituert bunnfauna bare innen ett år. Og dette er jo noe vi kan lære av i andre sammenhenger også. Jeg tenker for eksempel gruvedrift, andre ting, hvor du har en død bunn. Hvor lang tid tar det egentlig før organismene er oppe og går igjen? Egentlig så ville vi ha trodd her at du ville startet med en lavere diversitet her, og at den da ville økt med tiden. Men det at den da holder seg helt stabil hele veien gjennom, så viser det at den har kommet opp til det nivået som er naturlig for dette området her. Etter ett år. Og det synes jeg var ganske imponerende. Kanskje var enda kortere. Nå gikk det et år før vi faktisk tok de prøvene. Det dette. Merk. Lik respons hos makrofauna og foraminiferer. Så det vel og bra. Så kommer vi hit med å se på en kjerne. Dette en kjerne da som tatt fra det C9. Ja, fra det som rett utenfor det dumpede laget, hvor du da ikke har noe ren leire som har tildekket område, men dette en naturlig restituering som følge av at du har fått oksygen inn i bassenget der hvor det var ikke oksygen tidligere, i løpet av den, altså før 2001. Og så går vi nedover her og ser vi at økologisk status, når vi tar en prøve her, analyserer den, så kommer den ut med moderat. Den ikke god nok til direktivet, for det skal være god eller bedre. Og derfor så kan man si moderat økologisk status. Det jo ikke bra nok. Da må man gjøre tiltak for å få det vippet over den svarte streken jeg startet med å vise. Det godt nok? Sånn ser dagens levende fauna ut. Du ser de røde og flotte og fine, så de har levd som bare det da vi samlet dem inn. Perioden under var da hele den forurensede perioden, hvor du også da, ikke bare at du hadde anoksiske forhold, men du hadde også da forstyrrelser fra kaiområdet og så videre, med sedimenter som ble pøst ut i der. Og det har gjort at vi kan ikke datere
dette intervallet, fordi at det for forstyrret til å gi noen gode dateringer. Men det går helt bra. Det ikke noe bra å ikke ha datering, men det fungerer allikevel, fordi vi kan se her, når vi går ned og analyserer denne delen, så det den gamle naturlige faunaen. Se her, dette fossilene. Hoho! Det ikke dårlig. Akkurat de samme som levde der før utslippene startet, de som faktisk kommer igjen. Hva kan man mer be om? Og det vi da vet, det ut fra miljøgiftinnhold og sånn, at dette var nede i bakgrunnen. Lave verdier, så det det som representerer da faktisk førtilstanden, altså naturtilstanden der. Og da vil jo jeg si at svare ja på dette spørsmålet. Moderat økologisk status bra nok her, for det var det som var her opprinnelig, og vi kan ikke forlange noe mer. Og det grunnen til at metoden viktig. Fordi du kan gå inn i områder som skikkelig dårlige per i dag. Framvaren for eksempel har vært, hvor lenge da? 1000 år eller sånt nå? Ja, mye, enda mer enn det. Ja, det anoksisk i lang tid. Ja. Ikke sant? Men det kluet her. Så da vi ferdig med den. Og da går vi videre ved å se på hva slags indekser skal vi bruke. Den internasjonale avdelingen i FOBIMO, vi ble da enige på et svært møte i Schweiz for mange år siden, at vi skulle gå inn og teste ut og utarbeide noe som heter AMBI-indeksen, som en av de mest vanlige indeksene som brukes på makrofauna verden over. Så kunne vi prøve å utvikle den for våre formål. Og det gjorde vi da her ved å ta forskjellige typer av datasett. Var en gjeng av oss som tok da disse fra Nordøst-Atlanteren og arktiske områder, mens en annen gjeng tok Middelhavsområdet. Og vi fikk ut dette her, og de fungerer relativt bra. Her de punktene som vi benyttet i Nordøst-Atlanteren, de røde stjernene her, for å kunne utvikle selve metoden. Det da en sensitivitetsindeks, som sier noe om hvor sensitive forskjellige arter til organisk belastning. Sånn at hvis en art veldig tolerant overfor organisk belastning, så får den en høy verdi. Og dermed så tåler den også en god del lave oksygenverdier. Også motsatt på den andre siden. De som sensitive tåler ikke forhøyede organisk karbonverdier. Så måtte vi jo teste ut dette her også, og se om dette funker. Så det vi gjorde da, det var at vi tok utgangspunkt i det vi hadde funnet ut fra nordøstatlantiske prøvene, for å beregne da den indeksen på materialet fra Oslofjorden, som går 150-200 år bak i tid, korrelerte det med organisk karboninnhold i de sedimentene fra de samme nivåene nedover i kjernen, og det var ikke så dårlig resultat. Vi tok også og korrelerte med en av de andre indeksene som vanlig å bruke, og det funket alldeles utmerket det, så det var jo veldig oppløftende. For å gå videre da når det gjelder indekser, så har vi ligger tett oppe på makrofauna-folkene hele tiden. Vi samarbeider med dem. Brage Rygg har vært med å utarbeide denne her, som var sentral oppe i NIVA blant biologene. Så vi har nå utarbeidet en NQI-indeks som anbefalt i den norske veilederen for beregning av tilstandsklasser. Så vi har den her, vi har med en sensitivitetsindeks komponent her, og vi har en diversitetskomponent her på samme måten som det som var for M står for makrofauna, F står for foraminiferer. Og så testet vi hvordan dette varierer mot oksygenkonsentrasjonen i bunnvannet. Og vi ser da at beregninger av NQI basert på foraminiferer plottet mot oksygen, rimelig bra her.
Og det samme har vi da for makrofauna. Dette er makrofaunaen på den andre måten. Igjen responderer de veldig likt. Skal vi se. Ja, nettopp. De to organismegruppene responderer likt på oksygenkonsentrasjonene. Så har vi fått inn da klassifikasjonssystemet her med alle disse gruppene som vi ser er høy, god, moderat, dårlig, kjempedårlig status. Og så har vi da forskjellige ranger for indeksene som vi kan bruke til å klassifisere. Det er for makrofauna, det er for omniferer, makrofauna for omniferer, for alle de tre indeksene som vi har like, som vi har verdi for her. Og hva skjedde? Jo, EUs vanndirektiv legger føringer på hele det norske klassifikasjonssystemet. Og hva har skjedd nå? Her har vi fått inn, i dette er i vedlegget inn, til veilederen, fire subkapitler. Ja, det er ikke hovedkapitler, men et subkapitel. Jeg synes det er veldig bra også. Bruk og formifere for bestemmelse av naturtilstand, innsamling av prøver og analyser, aldersbestemmelse av sedimenter, fastsetting av naturtilstand og endring i tilstand over tid. Men som dere ser, vi klassifiserer under bunnfauna, for selv om vi nå da er inkludert, som på, vi får bare lov til å klassifisere naturtilstanden. Enda vi ser at det fungerer jo like bra som makrofaunaen, men det gjelder ikke, fordi at vi er ikke godkjent kvalitetselement. Så det er noe av det vi prøver å få til etter hvert. Skal vi se. Ja, båten igjen. Jeg kan ikke gi meg med båten. Vi har vært ute i Horten, Indre Havn. Forsvarsbygg tok kontakt, og de var ganske opprådd, fordi de er satt til å restituere hele området inne i Horten Indre Havn. Og der er det anoksiske tilstand. Det er stort sett på under 10 meters vanndyp. Er det ikke oksygen, det er dødt, det er svart. Ikke noe å leve der. Og så spørsmålet, er det naturlig, eller er det ikke naturlig? Er det noe de må gjøre? Må de prøve å få i gang en sirkulasjon sånn at de får oksygen tilført i de dypeste områdene, eller ikke? Det er klart på miljøgiftsiden, det har ikke vi tatt stilling til, det må de finne ut av selv, men vi kan si noe om oksygenforholdene. Så må tiltak settes i verk. Vi tok tre stasjoner, en fra 20 meter, en fra 12 meter og en fra 8 meters vanndyp for å få en gradient. Og det er litt morsomt med gamle bilder. Her har vi gamle krigs... Nå er ikke jeg noen marinejeger, holdt jeg på å si. Dette er krigsskip, ikke sant? Ja. Så dette er da Horten Indre Havn, sånn som den så ut tidlig på 1900-tallet. Og der har det vært skipsverk, der har det vært mariner. Jeg vet at Tordenskjold var innom der, men det var vel ikke så mye han gjorde fra eller til. Men sånt er jo artig da. Tordenskjold drev forresten å klage til danskekongen på den, siden, på den tiden at det var for mye administrasjon. Han hadde for mye administrasjon å deale med, og han sa dette var ikke hans greie, han ville gjøre jobben sin. Men da så det ikke sånn ut. Så det som er, etter hvert så har man tettet igjen her, og bassenget har blitt noe mindre. Akkumulasjon av sterkt forurensede sedimenter da i havnebassenget. Så er det kanskje en litt forvirrende figur her, men jeg tror det skal gå bra. Her har vi kjernedyp fra 20 meter, 12 meter, 8 meters vanndyp. Kjernedyp ned til 80 centimeter. Her har vi datert alle tre kjernene. Du ser at det blir litt sånn ymse nedover her, for dateringen er ikke veldig pålitelig mer enn tilbake mot slutten av 1800-tallet. Så vi ekstrapolerer når vi regner med en konstant sedimentasjonsrate når vi kommer lenger ned. Så det vi ser da, ok, da kjenner vi igjen klassifiseringssystemet her.
Og hvis vi kommer ned da på 1600-tallet, så er det rødt allerede. Og det var jo før de startet med de virkelige forurensningsutslippene på 1800-tallet. Det startet her. Da var det allerede, ikke bare at det var svært dårlig tilstand her, men det var til og med dødt, for dette representerer da fossiler avsatt per areal per tidsenhet. Så vi kan da se hvordan det akkumulerer, og det sier da noe om, var det noe som ledde der eller ikke? Så det var etter dette her, først var det bare svært dårlig, og så har det vært helt dødt. Og på 12 meters vanndyp, det var litt bedre enn her, det er ikke så rart, for det er grunnere. Men igjen, så ble det dødt igjen fra 1700-tallet oppover. Så på den siste 8-meterskjernen, der er det noe bedre forhold, men vi er fremdeles tilbake i dårlige forhold hele veien her i bakgrunnen. Så, naturlig dårlig til svært dårlig økologisk status på 1600- og 1700-tallet, det vil si før forurensningen startet på 1800-tallet, så her er det ikke liv laget for å regne med at du skal ha godt toksiske forhold i de indre delene av fjorden. Det blir feil. Ok. Da skal vi se veldig raskt på... Nå begynner det å nærme seg her. Ja. Så da hopper vi over den. Og så går vi rett på... Da går vi rett på bakgrunnen her. Hvis dere ser i dette indre Oslofjord, utenfor Drøbak-terskelen. Drøbak-terskelen er 19 meter. Her inne er det 160 meter på hver sin side. Så opplagt ikke veldig gode forhold for dypvannsutskiftning. Så har vi noen sirkler her. Den største sirkelen representerer referansetilstanden på 1800-tallet. Den minste er status på i 2009, da disse prøvene ble samlet inn. Så vi ser her var det grønn referansetilstand, rød nåtilstand. Og det er veldig bra for hele området her. Vi ser at stort sett så er det grønn eller blå bakgrunnstilstand fra 1800-tallet. Bortsett fra to steder. Det ene er Bærumsbassenget, og det andre var her, hvor det var gul. Moderat. Ikke bra nok. Et lite basseng. Så det betyr jo da at Bærumsbassenget har vært dårlig, i hvert fall siden 1700-tallet. Så der er det heller ikke nødvendigvis at det er noe mye mer å hente. Så noen bassenger er meget dårlig økologisk status lik naturtilstand. Den må man tenke litt på for å se og få det til. Dette viser bare at det er ikke temperaturendringene, det er fra 1930 og utover, NIVAs fantastiske dataserie. Endringene startet lenge før det. Så har vi begynt å bevege oss nordover for å teste metoden under andre miljøforhold. Og så konklusjonen kan jo da være at det er en slags historiebok vi har på fjordbunnen med dens foramniferer og gir unik informasjon om naturtilstanden og om vi trenger å gjøre noen ting. Og så er det helt til slutt. Den er satt litt på spissen, men jeg håper man kan se tankegangen her. Stratigrafiske analyser av én sedimentkjerne tilsvarer over 100 år med tradisjonell overvåkning. Ok, tusen takk. Virker den? Ja. Den virker din også, liksom. Tusen hjertelig takk, Elisabeth. Er alle klare over at vanndirektivet er den beste gavepakken til alle vannforekomster i Europa som noen gang er laget? Vanndirektivet er kanskje det mest ambisiøse miljødirektivet som noen gang er laget. Det sier at innen en visst årstall, nå husker jeg ikke hvilket, så skal alle vannforekomster i Europa ha god eller svært god økologisk tilstand. Og hvis de ikke har det, så må myndighetene gjøre noe med det. Så den svarte linja som Elisabeth pekte på, den er en økonomisk grense. Og derfor blir sånn type data som dette utrolig viktig for myndighetene å ha, for å vise at det viser til EU da, når de skal rapportere, at det er ikke mulig å få til god økologisk tilstand i dette området, for det er naturlig dårlig
av helt naturlige årsaker. Så det var bare en liten sånn info her. Spørsmål til Elisabeth? Da har vi Knut på første benk her. Jeg har lyst til å ta tak I dette med forurensning, om det det som kunst tilført av menneskene, men vi har jo, som du også antyder, situasjoner som gir reduserende forhold, og helt naturlig, og for eksempel oppe I Repparfjord, så har vi da har vi hatt gruve I perioder, men så har vi de bergartene som på land, de inneholder masse kobber, uansett om det gruvedrift eller ikke, og det paradoksalt at dette reduserende forhold, det fjerner jo tungmetaller fra sjøvann og begraver det under, hvis det ikke reduserende forhold, så det jo oksidert. Og dette paradoksale også at fordi det så mye plantenæringsstoffer og kobber og sånne ting, så har vi Nordatlanteren, vi har jo veldig stor biologisk produktivitet, og dermed så har vi høy pH I sjøvannet. Og bare et eksempel, for eksempel Malta, og store deler av Middelhavet, så det jo ikke fisk omtrent, ikke fordi det forurensning, men fordi det så lite forurensning, kan si, det så lite næringstilgang. Så det en ørken i havet der, på grunn av akkurat det. Mm. Vil du kommentere, Elisabeth? Nei, jeg tenker at det greit nok. Det som jeg synes det bare det understreker egentlig, ja. Det som du jobber med her, at ja. Man må skille det som naturlig dårlig tilstand, og det som en menneskepåført dårlig tilstand. Mm. Det den forskjellen der. Andre spørsmål? Ja, Hans Peter. Ja, takk. Du sa at dere regnet bakover I tid, og så når kurven liksom flatet ut på disse miljøparametrene, så regnet med at du var tilbake til naturtilstanden. Men det vel ikke nødvendigvis alltid sant. Menneskelig påvirkning har vel skjedd I stor grad I rykk og napp. Altså, inne I Bærumsfjorden som du snakket om, så har det jo vært all verdens rar industri langt tilbake siden middelalderen. Så disse miljøparametrene kan vel ha hoppet litt. Ja, det kan godt være. Men altså det man pleier å se, og vi har diskutert dette med NIVA, for når skulle vi sette såkalt referansetilstand, og da vi ser at det flere alle parametrene vi ser på, de flater ut da egentlig. Og vi kunne gått lengre tilbake I tid, også sikkert enda lenger der, men så lenge du da ser at du nede i blå eller grønn god tilstand, også for de miljøgiftene, så det jo ikke noe vits I å gå lenger ned. For da du tilbake I det som akseptabelt nivå for miljøparametrene uansett. Så da var det ikke noe hensikt å gå veldig mye lenger nedover. Ja, nei, egentlig så kunne vi tenke oss å gå og gjøre noe mer der inne og se. Men dette her ikke unikt bare for det bassenget. Det mange bassenger nedover hele kysten og på Vestlandet. Hele norske kysten fullt av sånne bassenger som potensielt kan, som har dårlig vannutskiftning. Men det helt greit at vi kan gå og titte en gang til på Bærumsbassenget, absolutt. Ok, jeg tror vi sier takk for I dag. Tusen takk, Elisabeth. Ja, bare hyggelig. Veldig interessant, veldig morsomt foredrag. Og så ses vi igjen over nyttår til neste Geo-onsdag. Skal vi se.